Først vi gjør, er å sette på de. Vaselin. På de. På med de. De. Disse. Vaselin. På de. Innpå her. Innpå der. Så er det the main event som skal inn. Og så må du passe på at den er inne i riktig plass der. Der er den i et spor. Lekkert. Så er det de her. Vaselin på de. Skal du oppi der? De her. Så skal den her inni der. Og så skal man trykke denne ned og få sporet inn, og så skal den inni der. Dette er litt vanskelig. Altså, den inni der, og så dytte disse ned, og før vi heller i ordentlig slush, som blir veldig klissete, så heller vi oppi vann for å bare se at den er tett. Den ser jo tett ut da. Blandingsforholdet på slush er en del slush, fire deler vann. Hell det oppi og sett på lokket, og så start maskinen. Når den står opp, så betyr det at det er dag, og da blir det kaldt. Når du drar på kvelden, så setter dere den ned, for da er det ikke så kaldt. Dette er de som spinner rundt, de må alltid være på. Ok, hver torsdag, vaske og tømme slushmaskinen. Først så skrur vi av så ikke det er noe temperatur på de nederste, for at den skal smelte mest mulig og være lettest å få ut. Tømme ut alt. Sett i fryseren. Skru av spinn. Skru av. Ok, skal jeg prøve det her da. Ta det her. Åh, faen ja. Klipp inn den. Klipp inn den, dra ut her. Ta-da! Ha med den. Vaske. Ta lokket. Bak først. Så foran. Dra ut den, nå må du løfte litt opp, og så må du dra ut. Løft opp, dra ut. Ut med hele den her, da blir det gris etter, da blir det gris. Ut med den. Av med denne her, lille gummin. Sleng til vask. Sleng gummin oppi en vannbøtte, den er ikke så glad i oppvaskemaskinen. Av med de. Oppi der. Husk denne. Og denne. Smakk, smukk. Disse vasket vi først for hånd. Og så putter vi det i den blå bakken. Og så må du legge den bak, sånn at vannet kommer inn her. Så på vann, baby! Vaske, vaske, vaske. Skrubbe, skrubbe, skrubbe! Såpevannet bare glir ned i det lille hullet der, og kommer ut den lille tappen der. Så hvis det er mye gris, vent med å putte de inn i oppvaskemaskinen. Ok, vi vasker på siden, vi vasker bak, her er det seit. Alt er veldig seit. Bare vask alt. Vask, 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 vask. Og når du tror du er ferdig, så skal du vaske mer. Ta noe sånt. Og vask. Igjen. Og nå spør dere sikkert, hva med disse, Heidi? Vask. Legger den under her. Når alt er rent, så bare sett det på igjen. Oppi her.
Perfekt. Så har du vasket de da. Tørk. Vask, vask.